433. En podcast fra Bodø Glimt. Det jo ikke ferdig! Og han kommer ikke til å dra fort nok fra Bodø. Det litt interessant, for mange av gjestene i den podcasten her er jo sånn som han Marius, spillere som har kommet inn og kanskje fått et litt sånn kulturtreningssjokk i starten på hvor intensivt det er på trening. Men du har vært med på hele veien. Har du noen gang fått et slags sjokk om hvordan det var? Eller? Nei, det er det du... som jeg har vært. Det har vært organisk for min måte. Jeg klakket og jeg hadde sikkert fått sjokk. Hadde jeg gått ut på trening i 2017 i morgen, da har jeg sikkert fått helt sjokk. Men sånn som nå, så føles det bare veldig naturlig ut for min, egentlig. Men du har jo, det er ingen som har vært her like lenge som det du har vært nå, så du har sett alle gå, og alle som nå er her kommet inn. Ja. Og det er jo også interessant hvordan det har forandret seg med nye spillere som kommer inn, og særlig nå kanskje de siste årene. Hvordan er det å hente inn nye spillere som skal passe inn i det her perfekte systemet som dere har laget dere? Nei, for det første så er det mye vanskelig, og det ser du jo spesielt på de unge. Altså, hadde jeg vært ung nå i Glimt, så hadde jeg aldri blitt tatt opp av laget. Det ser du jo at det nålige har blitt forferdelig trangt og vanskelig for mange unge, men også for dem som kommer inn, ikke sant? Det er ikke lett, selv om vi har beveget oss jo på en høyere og høyere, eller, ja, høyere og høyere hylle over spillere og deres kvalitet vi kan velge mellom, så er det fortsatt ikke lett å finne noen som kan forsterke det vi allerede har. Og så ser du jo også at det er veldig mange tilsynelatende som trener veldig annerledes enn det vi gjør i Glimt, og som kommer hit og klarer seg ok en dag eller en uke, og så kommer det noen sånne små ting, noen sånne små plager, og at det ofte tar litt tid og, før vi får se det beste av dem da. Så, men det, vi er jo veldig tydelige på hva vi vil ha, og det har jo sikkert vært en styrke da, med tanke på dem vi hentet, at hvis du er veldig klar over hva du vil ha, hvordan du skal bruke det, så det, vil jo det være lettere for både lag og spiller å komme inn i laget. Så det er jo litt sånn begge delene da, men det er ikke noen tvil om at jo høyere nivå du beveger deg på, jo vanskeligere er det jo å finne guld. Sølv i 2019, og da kommer på en måte nok et slags gjennombrud også for din del da, viser du at du har noe virkelig å gjøre i Eliteserien også, og da er vi jo på det øverste nivået i Norge, og du har liksom gått fra å være langt bak i rekken på kanskje noen av de svakeste Glimt-utgavene som noensinne har vært, til å være nummer en på de beste Glimt-utgavene som noensinne har vært. Ja. Det er også ganske interessant å tenke på hvordan en og samme spiller kan ta de enorme stegene. Ja, jeg kan fortelle hvor ødelagt man var på den tiden der. Og så forteller jeg også at man har vært heldig. Du må være, generelt tror jeg at hvis du skal lykkes i sport, så må du være heldig. Det er en viktig faktor. Og jeg var ekstremt heldig i 2017. Men suksessen til Glimt, den har jo selvfølgelig vært snakket om, og andre klubber vil jeg tro at det er interessert i både å lære og kopiere og den type ting. Tror du at det å trene mer intensivt og gjøre alle de her type tingene som Glimt har gjort, kan man bare ta det til en hvordan du spiller klubb og gjøre det samme og få den samme type suksessen, eller er det noe spesielt med Glimt? Nei, man kan aldri gjenskape suksess, det er jo umulig, men jeg tror absolutt mange av suksesskriteriene våre er fullstendig mulig å implementere andre plasser og oppnå gode resultater med. Og det er jo sikkert mulig å implementere enda mer, eller det er mulig å implementere enda mer enn det vi har hjulpet med å oppnå bedre resultater enn det vi har. Så det er ikke noe hemmelig oppskrift vi har hjulpet med. Det er godt gammeldags arbeid. Ja, og det arbeidet er et arbeid som har gått over tid, og du har sikkert fått spørsmålet 1000 ganger før, men det å si noe om
Ikke nødvendigvis hvor stor forskjellen i dag og i 2012, men litt om hele den der reisen. Er det sånn at det Kjetil Knudsen og Bjørn Mannsverk og alle de som kom inn rundt da, som bare trøkte på en bryter og så snudde det, eller var det noe på gang også før det, sånn som du ser det? Nei, jeg ser ikke det var noe som helst på gang før de kom inn i bildet. Og så mener jeg at ingenting over... Altså, jeg mener jo det er mange som har mye å slå seg på brystet med og har bidratt enormt til den suksessen Glimt har. Men jeg mener fremdeles at uten dem to, så ville ingenting ha skjedd. Absolutt ingenting i nærheten av det vi har oppnådd nå. Det mener jeg. Og jeg personlig føler at... Jeg bare er glad og lykkelig over at jeg har fått lov til å være en bonde i deres spill og få lov til å være med på den fantastiske reisen der, fordi jeg kunne blitt erstattet av veldig, veldig mange, men dem er ikke like erstattbar. Men du, navnet det trekkes jo ofte også inn da, når man snakker om suksessen til Glimt. Ja. Kjenner du noe på det, eller gir du alt ansvaret og skryter til deg på en måte? Jeg har jo bidratt med mitt, herregud, og jeg føler jeg har oppnådd en del. Og så føler jeg jo, jeg snakker samme språk som dem som bestemmer i Bodø/Glimt-tog, hvis det går an å si. Vi er på bølgelengde, og at jeg på en måte, på mange måter, er med på min måte å gjøre dem litt bedre på, i den forstanden at jeg kanskje tolker litt deres budskap og sprer det videre. Så jeg føler jo, som mange andre i Glimt sikkert, at et lite eierskap til den suksessen som har vært, men jeg er ikke hovedpersonen. Han er kapteinen din da, Marius. Hvordan er han Ulrik å ha som kaptein? For jeg ser jo han, han er veldig fotballsmart, den mannen her. Han er livsfarlig, han er veldig intelligent. Både fotballfaglig og utenfor. Men jeg tror Ulrik er, om ikke den viktigste kulturbæreren vi har i klubben, så veldig høyt oppe. Han, skal jeg si, du... Jeg husker når jeg kom til Glimt, så nevnte tidligere også, så husker jeg var en av de treningskampene, og da klassisk i en vanlig klubb at du da prøver å piffe opp gutta og si at nå skal vi ut og ta 3 poeng. Og det prøvde jeg å si før vi skulle gå ut av avspark, og da ble jeg arrestert på stedet av satt med en gang og ble fortalt at vi tenker jo ikke resultat, vi tenker prestasjon. Så nei, han... Absolutt en stor del av suksessen og ekstremt viktig for Glimt. Det er det ingen tvil om. Og resultat, eller prestasjon, ikke resultat, det er jo også noe man hører ofte, og som jeg sikkert har spurt veldig mange av gjestene mine om. Men nå sitter vi jo her med en av de som aller ofte har snakket om det. Kan du prøve å forklare litt om hva det egentlig går ut på? For det er sikkert litt vanskelig for folk utenfor å forstå. Ja. Nei, først og fremst så tror jeg det går ut på å ta kontroll over de faktorene du kan ha kontroll over. Og det er jo ofte ikke så mange faktorer som du skulle ønske. Fordi hvis du tenker at et resultat i en fotballkamp er utgjort av 1000 forskjellige faktorer, så har du kanskje bare kontroll på 40-50, noe i den duren. Og det er vel egentlig det går ut på. Det går ut på å fokusere på det du kan gjøre noe med, og evaluere hva du gjorde med det du kunne gjøre noe med, og så sidesett litt hvordan det gikk, for det er litt utenfor din kontroll. Det er for eksempel du som journalist, du bør ha fokuset ditt 100% på hvor bra er din journalistiske jobb, og om objektet er ubrukelig, så er ikke det din feil at det blir en dårlig podcast. Eller, om du er en elendig journalist, men du har et fantastisk objekt, så må du heller ikke begynne å klappe deg selv på skuldra, for du er fortsatt elendig. Og det er det som er filosofien da. Ja, ja. Fint når du overfører det, sånn at jeg kan forstå det. Fint. Men det betyr jo også da at man for eksempel kan spille en kjempegod kamp, og så er det en dommerfeil som gjør at man taper den kampen 1-0, og så kan man likevel være litt fornøyd da. Men jeg vil tro at, eller er det sånn at går det an å være fornøyd hvis man ikke for eksempel har skåret mål i en kamp når det liksom er litt av poenget med spillet, skjønner du hva jeg mener? Ja, og det er jo der utfordringen begynner, og du har jo det, og du har omgivelsene, ikke sant, som er ekstremt resultatfokusert, og det er jo der du blir utfordret da. Men jeg opplever jo i fjor for eksempel mot Molde og Rosenborg at vi spiller skikkelig bra kamper, men vi vinner ikke,
Men at vi faktisk sett i garderoben etterpå, liksom, det en god følelse. Vi var liksom mye bedre enn dem. Og så irriterer det så klart å se at de var sikkert fornøyde med å snuble inn et reduseringsmål eller et eller annet. Men jeg følte vi var ok på, liksom, nei, vi stoler på at dette var en bra prestasjon. Ja. Og i 2020 så fløyte jo alt, og resultatene kom, og prestasjonen var god og alt sånt. Og så ble det 2021, og sesongen kom omsider i gang der. Og da, på et eller annet tidspunkt, etter å ha slått Haugesund, tror jeg det var 2-0 hjemme på Aspmyra, så er det, jeg lurer på om det var en Patrick som sa det i et intervju, at liksom, ja, vi vant 2-0, men beklaget nærmest for at man ikke spiller bedre fotball. Innså dere noe der med svakheten i denne tankegangen, eller hva var det som skjedde der? Nei, jeg tror det som skjedde var vel at han følte på en nesten en slags skam over ikke av vi som lag har prestert bedre. Men prinsipielt så er jeg uenig med han. Jeg synes jo aldri du skal beklage overfor noen andre at ikke du spiller bedre enn du gjorde. Fordi at du prøver ditt beste, det tror jeg man alltid kan legge til grunn. Så det synes jeg prinsipielt er en toppelig ting å gjøre. Men vi slet jo litt på den tiden der. Selv om vi fikk gode resultater, så var vi jo ikke helt fornøyde med spillet. Og det var jo med rette også. Så han var nok inne på en del ting som... kanskje vi skal si redde oss i fjor da, med tanke på at vi faktisk oppnådde resultater til i året, men vi klarte å se litt forbi og se at men de resultatene kommer ikke til å vedvare hvis vi spiller sånn her. Så det tror jeg var en veldig viktig erkjennelse han gjorde der. Ja, så det er ikke, for det, utenfra så verker det kanskje litt som om at det her om prestasjonsgreien har gått litt i hodet, på et eller annet vis at man ikke lenger klarer å gå hjem og være fornøyd med å ha vunnet en fotballkamp som kanskje på mange måter, i hvert fall alle andre oppfølger som det viktigste. Men du tenker at det var sunt å hele tiden finne noe man kunne forbedre? Og ja, jeg tror det var en essensiell del av utviklingen vår på det tidspunktet i fjor. Men jeg tror fortsatt han dro det litt flagt med å beklage, for han hadde ingenting å beklage. Nei, det er vi jo i aller høyeste grad enige om. Og de der kampene der i 2021 var det jo også en del av de der litt jevne kampene der man ikke lenger kjørte over mot Sandrand og klarte å bikke ting i sett for hver noen ganger. Bort mot Sandefjord klarte man ikke det, for eksempel. Så litt mer sånn i den perioden der, følte du deg trygg på at prestasjonen kom til å komme, og at det kom til å føre til gode resultater på sikt? Ja. Jeg følte meg i hvert fall trygg på at jeg hadde lyst til at både jeg og laget skulle fortsette med den samme metodikken som vi alltid hadde. Men jeg føler meg aldri 100% trygg på at resultatene ble å komme. Det føler meg aldri egentlig helt trygg på, og i hvert fall ikke på den tiden der. Og det var jo, vi slet jo med en del, vi hadde mistet spillere på viktige tidspunkt, vi hadde fått masse skader, vi hadde kronglet oppkjøring, korona, 1000 ting da, som gjorde at vi faktisk slet litt. Men jeg tror alle med meg innså at metodikken forlater vi ikke, uansett hvordan vi har spillet, men jeg tror ingen var helt sikker på at det her vi går skikkelig bra i år også. 2021-sesongen er en lang sesong med veldig mange kamper, og det er på en måte ny kamp annen hver dag nærmest i en periode der, eller fra sommeren og ut sesongen, egentlig. Hvor vrient er det å holde det der fokuset liksom, uke etter uke etter uke etter uke når kampen kommer så tett? Nei. Det er vanskelig, det er helt klart, og spesielt når du blir utfordret på den måten at du egentlig spiller dobbelt så mange kamper som motstanderen din hele tiden. Der motstanderen på en måte forbereder seg på festen når du kommer på besøk på søndag, så er du nede i Kosovo, du har kriget hele poeng på gjørmematte der borte. Så det er helt klart utfordrende, og det ser du jo gang på gang, både i europeisk fotball, men også i norsk fotball, ikke sant? I 2020 for eksempel, hvordan Molde nesten implodert med en høst full av gruppespill i Europa League, samtidig som de spiller serie. Det er en ekstremt utfordrende posisjon å være i, men også en posisjon der du faktisk, tror jeg, får aller mest igjen for det mentale fokuset, og
øvinger vi har gjort over så mange år, at du faktisk klarer å omstille og være sulten nok og ydmyk nok og erkjenne realitetene nok da, til å kunne prestere flere ganger i uka. Om du nevner Molde i 2020 og at det her er vanlig da, men for Glimt i 2021 så er det jo nesten motsatt. Altså det er jo nesten sånn at når kampene begynner å komme så tett, så får jo også, da er dere jo på all time high. Ja, på stilig kvalikperioden slet vi vel litt, mener jeg husk. Ja, de kampene, sommeren, ja. Ja, da slet vi vel litt, og så, ja, fikk vi jo forsterk, vi fikk jo ving da. Vi spilte jo uten ving de kampene her, så fikk vi jo faktisk ving på høsten, og da gikk ting betydelig bedre da, men jeg tror nok det fokuset ga oss enormt I den perioden der Og forhåpentligvis vil gi oss enormt I sånne perioder som forhåpentligvis skal komme Var det noen gang noe tema En digresjon her Men når vingene blir skadet Både Sørli og Solbakken går ut med skade på sommeren Var det noen gang snakk om å legge om formasjon For å spille en formasjon der ikke vingene Er like vektige Som I 4-3-3 Snakker dere om det? Nei. Altså du kan ikke begynne å gå på akkord I fotballen. Du kan ikke drive og holde på med en kompromiss. Ingen av de beste lagene I Europa inngår noe kompromiss I måten de spiller på. Det plan A. Og det den du øver på, og det den du utfører. Så fort du begynner å lefle med noen, så du helt prisgitt hvordan det går. Men for en ufaglært som meg, så høres det mer logisk ut enn å spille med spillere ut av posisjon. Det, men det du ja, men da måtte du begynne helt på nytt da. Da jo noe vi øvd på I årevis og blitt enige om. Altså du må endre alt. Du kan ikke bare sette opp folk på en forskjellig måte. Alt må jo tilpasses. Alt fra måten du skal frispill på til måten du skal presse på til liksom hvor den standardiserte passningen. Alt endres jo hvis du endrer en formasjon. Og når skal du ha tid til å gjøre den endringen? Nettopp, for det ikke noe tid til å trene på I denne perioden. Nei, det ikke det. Og selv om du hadde hatt tid så ville det ta lang tid. Som jeg var inne på I sted, du har sagt tidligere at du mye mer glad I å spille kamp enn å trene. 2021, når kampene kommer så tett som de gjør, hvor, altså, det for deg da utelukkende positivt at det kamp og kamp, eller det sånn at du nå tenker du hadde vært digg og fått trent litt her og bare fått øve på ting? Nei, jeg tenker ikke at det hadde vært digg og trent, men jeg tenker jo at det hadde vært digg og ikke ha så vondt. Det hadde vært fint en ny og ned. Og kanskje fått litt fri, altså kan man få på hyttetur, eller kanskje være litt kjæreste I ny og ned, hvis det hadde latt seg gjøre, ikke sant? Sånne ting tenker man jo på, men å trene, det kjente jeg ikke var sånn. Det var ikke den første lysten som kikket inn. Nei, for det nå når jeg står og ser på dere på treningen her nede I Spania, så det jo stort sett de samme spillerne som var her I fjor, og så kan dere gå av treningsfeltet og være litt sånn misfornøyd med innsatsen I dag, eller intensiteten, eller tempo, eller passning, altså uansett hva det måtte være. Og så tenker jeg, gjerne hør litt hva du tenker om at dere har jo trenet I lag lenge, ikke sant? Ja. Men... På et eller annet vis, nå skjønner jeg at dere ikke begynner på nytt, men på et eller annet vis det som om man liksom startet litt på scratch I januar hvert år. Ja. Hvordan, så noe har dere jo lært fra I fjor, skal jeg si. Hva det? Det bare at lista legges høyere da? Hva det som gjør at man... Nei, det føles litt sånn? Det jo litt dårlig flyt ofte da, fordi du har jo spillet som ikke har spilt fotball på en måned, og da mistet du jo litt ferdighet da. Og så har vi ikke spilt fotball sammen på en måned, og da mistet du ferdigheten kollektivt. Så har du I tillegg en mix av nye spillere som ikke helt innforstått med hvordan vi tenker. Og summen av det blir jo ofte litt rot til å begynne med. Og da tar det jo ofte litt tid å satt systemet litt og satt premissene litt. Ja, altså det ikke helt som å sykle da, å spille fotball. Det ikke sånn at du ja, det jo litt det samme da, men det jo, det tar kanskje litt lengre tid. Ja, du må holde varmt litt oftere enn sykling kanskje. Ja, du må, altså ikke sant, du kommer jo ingen ved alene I fotball så du må jo, du ingenting som kan erstatte og øve på ting sammen og det får du ikke gjort Hvordan det da nå når Patrick Berg som ble årets spiller I Eliteserien I fjor ute og det sies da og Glimt har møstet en del spillere de siste årene men også Marius Lode, Fredrik André Bjørkan ute spillere som da skal inn og ta de plassene og du som har vært her I 10 år, 12 år ja. og på en måte få inn nye lagkamerater og tilpasse seg de og
den der biten også interessant å høre om. Ja, det er veldig spennende, så det jo alltid et sett med ferdigheter som drar, og så et sett med ferdigheter som kommer. Og så vil du jo på en måte alltid ha mer potensial i det som kommer enn det som dro. For det som dro er vel veldig ofte godt dressert i våres stil og tankesett og måte å trene på, mens de nye de er ikke det. Så det er jo ofte en litt sånn artig prosess egentlig å være med på og se hvordan de former seg og utvikler seg og tar sin plass i laget. Og det positive er jo at vi får godt betalt for dem vi selger som regel, for utenom dem som ikke forlenger kontraktene sine. Og da får du erstattet dem med gode spillere. Og i tillegg så har vi jo gode historier å vise til, som gjør at spillere som Bris og Runar tenker at jo, men jeg kan kanskje ferdig dit utlandet, men jeg tror på sikt så blir det bedre å ferdig Glimt nå. Som gjør igjen at vi får erstattet dem med fullgode erstattere, vil jeg si. Altså, det er ikke noe... Det er ikke noe tull det vi driver og henter nå i Glimt-sammenheng. Det er liksom... Det er bra spillere, altså. Det, av og til må du liksom klippe litt i armen og tenke litt sånn. Det er spillere fra historisk mye større klubber enn Glimt, som jeg sa, yes, jeg får fælt til Glimt, liksom, og utvikle meg der. Det har hørt det sjeldenhetene i Glimt-historien, så det er viktig å huske av det. Og når vi inne på nye spillere, så kan vi jo ta det en som kom, som var ny i 2021, og som vi snakket veldig mye om i forrige episode da vi hadde han Hugo på besøk. Det er jo han Erik Botheim, for han har også sendt et spørsmål til deg, Ulrik, og han lurer på hva du tenkte om Erik Botheim før Erik Botheim ble Glimt-spiller. Nei, før Erik Botheim ble Glimt-spiller, så synes jeg han var ganske dårlig. Jeg synes han var ganske slapp. Han stasjonær, og så trodde jeg han var tidens, jeg har brukt ordet løk før, bias, tulling, raring, selvopptatt, trodde gjennom media at det her var bare en sånn her bias som kom inn og skulle være kul. Men aldri før har jeg tatt så feil om spesielt menneske som med han, for det var liksom... Fra dag 1 så kom han inn og bare... Altså, han tidenes lagkammerat. Han verdens beste lagkammerat. Det liksom... Det kan han si, han verdens beste lagkammerat. Og det spør jeg ikke noe rolle om du spissen, så hold han på benken. Han vil alltid være verdens beste lagkammerat. Hva betyr det? Han støtta det uansett. Og han bygde opp uansett. Og han alltid positiv på lagets vegne og dine vegne. Og han viser i alle fall ikke noe jalousi. Han viser ikke noe smålighet. Og hvis det er sånn at ikke han får spille seg, for at han ikke er god nok, og det, sånn er det bare. I hvert fall virker sånn for oss da. Og det er bare alltid med energi inn på en ny dag. Alltid ønsker guttene velkommen med en sånn her knoke, som jeg ikke liker helt tatt, men jeg står der og knoker tilbake, for det er liksom det Botheim. Og bare en helt utrolig ressurs å få inn i laget som... Jeg ikke trodde han var i det hele tatt, da, for jeg trodde han altså var sånn, åh, faen, Botheim for Glimt, herregud, ikke sant? Det var jo sånn, men sånn er han ikke i det hele tatt. Hva tid innså du det? At du tok tidlig, det? Kjempetidlig. Og så innser du jo også at journalisten var jo etter han, på en måte. Altså, han hadde jo uttalt seg frisk før, og så da gikk jo alle, ikke sant, og måsene rundt fisketrollen der og ventet på nytt avfall. Og skulle komme ut, så der begynner man jo å skjønne at hvorfor det kommer oftere enn fra andre fra den kanten. Da. Han skrev vel også da han reiste herifra, han hadde et innlegg på Instagram der han namedroppet det, ja. Som en sånn til og med Ulrik Saltnes har blitt en god venn, eller hva det var det stod. Ja. Så åpenbart at han nå fikk med seg de sånne fordommene dine. Har du ikke snakket om det da? Ja, jeg har sagt akkurat det her til han, som jeg sier nå, det er ingen hemmelighet da. Og det, jeg tror han også skrev det, eller sa det, at liksom det med den mentale fokuset og alt det der, så er vi jo veldig sånn sammensveis og en åpen gjeng da. Og han sa vel det at i alle andre fotballklubber, så ville jeg og Ulrik blitt liksom erkefien i en klubb. Men akkurat her så gikk det veldig bra. Ja, hva betyr det? Jeg tror det han sa, altså det han mente, det er at vi er i utgangspunktet ganske forskjellige mennesker. Med forskjellige interesser, men... Men vi snakket samme språk allikevel.
Ja, for dere jo en ganske sammensatt gjeng, men det jo kun fryd og gammel sånn når man hører historien, når dere forteller ut da, at liksom, her, det et bra samhold, og, men en gjeng med ganske mange mennesker, og forskjellige mennesker. Ja da, og det blir jo dårlig stemning i nyhåndet også, herregud, men det jo ikke alt man gidder å fortelle om det da. Konflikt det jo, og i utvikling og en utviklingsprosess så det utrolig mye konflikt. Og det, eller, det alltid konflikt. Og det i Glimt også alltid konflikt i et eller annet ledd. Det må ingen misforstå. Det jo sånn det når du skal utvikle. Da må du jo rive opp og utfordre og snu hver stein på en måte. Så, bare fryd og gammel er det ikke. Men det jo noe med hvis man klarer å være så åpen, så ærlig og ekte som overhodet mulig til enhver tid, så er det liksom ingenting er personlig og det er ingenting å ta det på. Det bare sånn det. Jeg tror kanskje det som litt nøkkelen da. Du, jeg vet jo at sånt, jobben min jo å invitere dere med på diverse intervjuer og noen medier som har lyst til å snakke med dere. Og så var det før jul her et radioprogram med NRK som ville snakke med deg, som på en måte handlet mindre om fotball og mer om hjerne og menneske. Ja. Og da sa du jo det til meg at jeg gidder ikke hvis vi skal snakke fotball. Nei, for da hadde jeg sagt nei til flere andre intervjuer. Ja. Men så kom den og så trodde jeg, åh, oh, yes, jeg sa for meg en filosof i andre enden på NRK, og så sa jeg for meg med, og en programleder, og kanskje vi skulle diskutere litt de store linjene i livet og fotballen og samfunn. Men så ble det jo ikke. Nei, jeg har faktisk ikke hørt det. Nei, det var noe et intervju. Ja, ok. Det var noe fotball. Hva har dere vunnet serien i år? Hva tenkte du om det? Og var det gøy å vinne serien i år? Ja, det var gøy. Og hvordan varmt dere var? Vi varmt for at vi varmt, ikke sant? Så var det hjem og god jul. Så... Okay, ja. Så du skuffet meg, for du selgte litt inn som et filosofisk program. Ja, det beklager jeg. Ja. For det, spørsmålet mitt var egentlig hvorfor du måtte, eller hva, du interessert i alt det rundt fotball nå da? Ja, jeg synes det er artig å prate, jeg synes det er artig med digresjoner, jeg synes det er artig med filosofi, sosiologi. Og så synes jeg det kjedelig å prate om det som har vært. Jeg synes det kjedelig å prate om kampen som har vært, om historien som har vært, om spillere som trener sammen, om spillere som løfter og vekter sammen. Det synes jeg ikke er så gøy, men å faktisk få lov til å diskutere ting med folk som er flink, det synes jeg er hinsitt artig. Og det er jo for eksempel tilbake til Bjørn da, å sitte liksom og diskutere filosofiske ting med han, er jo en berikelse. Og høre på flinke folk, smarte folk prate, er jo det artigste jeg gjør, egentlig. Så det synes jeg, jeg vil ha mer sånn. Så hvis det er noen her som hører på noe, så kanskje tenk boke med et intervju, boke med et sånt intervju. Ja. Ja. Okay. Bare gå via meg, så er det good. Men jeg ser jo, du og Kjetil noen ganger står, om det er før kamp eller under trening og sånn, du står og prater i lag, og dere kan stå relativt lenge, dere to, og prate i lag. Er det kamptaktikk og sånn det går i dag, eller er det litt mer svevende steg? Ja, det er vel ofte der det startet da, så er det vel hvor vi enda er vel helt umulig å spå, men Marius Fares tema da, men jeg tror jeg og Kjetil er ganske like mennesker, tror jeg. Jeg tror vi er ganske, vi ser ting ganske likt, til tross for aldersforskjellene. Så når vi begynner å diskutere ting, så filmer jeg litt trøst i hverandres meninger da, for man deler ofte dem, så da kan vi gå oss bort både i 10 og 20 og 30 minutter i samtalen. Er det noe å arrestere han på der? Nei, altså, jeg deler ikke den oppfatningen der ganske bra. Jeg tror det er to stykker som får det beste ut av hverandre også. De støtter seg mye på hverandre, så det... God kapteinstype da, før Kjetil Knudsen sitt mannskap vil jeg tro. Nå har jo han Patrik, som du har vært i kapteinsteamet i 3 år, er det vel, reist. Ja. Du står alene igjen som kaptein, og det er jo et spørsmål vi har fått en del av også, om hva du tenker om det, om skal du nå være kaptein alene, skal du ha med deg inn flere i et team? Hvordan? Nei, jeg regner noe med det kommer flere inn, altså, noen vil jo ha vært veldig unaturlig... Og lite glimtaktig, det er jo, vi må alltid erstatte folk, og hvis vi mister en kaptein, så må vi erstatte en kaptein, tenker jeg da, så jeg er spent på hvordan den resen der blir, jeg gleder meg til å se hvem som trår opp i lammet med, og så håper jeg folk melder seg på, altså i utgangspunktet så skal vel en sånn slags lederrolle i en gruppe
ikke bare berike gruppa, men å berike enkelt menneskene. Så jeg gleder meg til å se hvem som plukket opp. Kanskje det Høybråten som bestemte seg for at nei, han skal være den beste midstopperen I Norge I år, og så blir han kapten I tillegg. Hvem vet? Jeg gleder meg til å se. Men da tolker jeg det sånn at du trives godt I den rollen som kapten selv, da, og også har lyst til å fortsette med det. Ja, hvis jeg blir bedt om det, så kan jeg godt gjøre det, men om jeg hadde blitt bedt om, om å tre fra abdisere, så har jeg også gjort det uten noen problem. Jeg ikke kapten for noe sånt, altså, det gir meg ikke noen slags personlig vinning I det hele tatt. Det vel heller det at en slags tillitserklæring og en slags bekreftelse på at du ser ting sånn som vi ønsker at du skal se ting, og vi ønsker at du skal spre det videre. Det gjør jeg med glede, men det der narsisismen med å dra et kapteinspinn på seg, sånn, den føler jeg ikke det som driver med det hele tatt. Men hvor mye tenker du over at du har det kapteinspinnet på deg I kamp? Ingenting. Nei. Så du føler ikke på, men føler du på noe ekstra ansvar overfor lagkammerater og den type ting? Ja, til å begynne med. Ja. Men så etter hvert så innser man jo bare at man har alle sin rolle på en måte, og den vel egentlig ikke så forbarna forskjellig utenom det symboliske. Vi har jo egentlig hoppet helt over 2020-sesongen, og så har du jo sagt det 2, 3, 4, 5 ganger nå at du ikke så glad I å snakke om det som har vært, men det jo en historisk sesong og en sinnssyk sesong, og det må ha vært utrolig artig å ha vært med på hele det der året, 2020. Ja, det var jo på en måte, jeg snakket om alle utfordringene vi hadde I fjor, så det var jo den minst utfordrende sesongen noensinne, altså der falt bare alt på plass, med ingen skader nesten, nøkkelspillere som leverte I alle posisjonene, vi hadde nøkkelspillere på benken som kunne komme inn og være like god som dem som spillet. Og liksom, vi har ikke Europa Cup, vi har ikke vanlig cup engang, det bare en kamp I uka, og det var liksom, det var så nesten sånn tullig sesong, for det var ingen utfordringer, det var bare å stille opp og så sånn, åh, hvor mye mål klarer jeg å score I dag? Det var liksom nesten på det nivået. Og synes du det, altså jeg regner med at det artig å vinne fotballkamp og sånn, men var det litt for lite utfordring? Altså synes du ble det kjedelig? Nei, men det var ikke det samme, og det følte jeg jo på nå når vi vann gullet noen andre gangen, at det var sånn, shit, altså det her var en mye bedre prestasjon enn I 2020. Det kjente jeg absolutt på. 2020 var liksom litt sånn, det var gøy på en måte, men det var ikke like givende I det lange løpet, det vil jeg ikke påstå. En mer sånn utløsende effekt når man får løfte pokalen I 2021 etter en litt tyngre sesong, på en måte. Ja, litt mer, og litt mer sånn at da følte jeg på en måte at her har vi virkelig fått teste oss og fått utfordringer og fått problemer, og så har vi kommet oss gjennom det, og vi har prestert på tross av alt det, og på mange måter det en større prestasjon enn I 2020, der vi nesten, jeg skal si, vi var bare bedre lag enn alle andre på hver eneste kamp. Du skal få utfordringer med da, for du har vært med, som jeg sa, hele veien. Du har, alle lagkammeratene dine I dag har kommet mens du har vært her. Ja. Og du nevnte at I 2020 så hadde dere også nøkkelspillere på benken som kunne komme inn og bekle sine roller. Den type ting. Se en eller to spillere da, som I løpet av de Glimt-karriere liksom virkelig har tatt utvikling. Fått en sånn overraskende utvikling I dine øyne da. Ja. Hvis det går an. Altså, hvor skal man begynne? Det jo, du må jo nesten heller bare nevne, altså etter 2017 da, så det litt sånn, hvor skal man begynne? Mm. Det jo nesten heller å nevne sesong, altså kan jeg si hvem som har vært, for det jo så mange som på en måte har nesten sett litt sånn I ingenmannsland ut, og så byr muligheten seg, og så bare, åja, faen, der det en spiller også. Mm. Ikke sant? Du har jo Lode, du har jo på mange måter Brede også, som slet med sitt, og var borte fra fotballen I over et år. Og du har Fredrik, Patrick, som ikke sant, jeg husker når han var 19, tror jeg, så fikk han beskjed om at han ikke kom på landslaget, fordi han var for dårlig defensivt, for dårlig førsteforsvar. Og det liksom, nå 4 år senere, så han den beste førsteforsvareren I kanskje, faen meg, Skandinavia. Så det liksom, det så mange sånne historier da, at det blir nesten bare vanskelig å trekke seg av noen. Ja, men det noen av de som på en måte ikke har blitt like mye snakket om, som har imponert deg uten at mediet søkelys har vært på de på samme måten som du kan trekke frem? Ja, men det må jo være på en måte folk som ikke har fått spill da.
Fordi det er jo dem som har fått spill har jo vært veldig tydelige for alle. Men så Høybråten har jo alltid hatt utvikling hvert eneste år. Uten å egentlig få veldig mye oppmerksomhet, for han har alltid vært nummer tre. Men han har jo utviklet seg hele veien. Og han har jo sykt nærliggende å tenke nå da at kanskje det her er året der han blir en del av en fast toer. Og plutselig så er det liksom han vi nevner om et par år som liksom, ja, han hadde bare den sykeste utviklingen i 2022. Men så har vi egentlig bare ikke fått det med oss. Og Håkon Evjen ble noe jaget ut fra trening, hver eneste trening av Martin Bjørnbakk og Kristian Opseth, for han var så ubrukelig ifølge dem i et helt år før han bare slår til den beste spillen i Norge. Det er rart hvordan på en måte denne Glimt-kulturen hva det kan gjøre med spillere da og folk, det må være kult også for dere som nå har vært her en stund se for begge to og se hvordan spillere og lagkammerater utvikler seg og tar neste steg. Ja, absolutt. Det er ja, veldig givende, tenker jeg, for i hvert fall dem som av en eller annen grunn ikke er på laget, eller er ny, at det er liksom, du er så langt unna egentlig, og bare bli den beste, men du må bare tro. Og så handler det, det er jo et ord som også brukes mye i Glimt, men knekk hodet, ta neste steg, altså det å, jeg ser, interessant å stå og se på dere når dere trener, og snakke i lag, og si at du har Joel Mvuka da, som, tar et valg, og så kommer noen bort og sier sånn, prøv dette neste gang, og så gjør han det, og så funker det kjempebra, men det å fra, på en måte, få den beskjeden til å gjøre alle disse rette valgene gang på gang på gang på gang, det er vel ikke gjort over natta eller løpet av en treningsøkt? Nei, ikke overhovedet. Så det er det som er hele utfordringen da. Og så har vi jo en hel gjeng av sånne som han Joe da, som det er liksom, det er så mye rå potensiale. Og så er det liksom bare å få satt alt det der i system. Og det er jo veldig spennende å følge med på mange av de guttene her da. Og Lasse Nordås for eksempel og Victor for så vidt. Liksom, kommer de til å klare det? Kommer de til å klare å liksom sette ting i system, eller blir det aldri noe? Det er ganske artig prosess for oss andre også å være med på, synes jeg. Tar du som en av de eldre spillerne som har vært der i stund, og som kaptein, ikke minst på en måte noen slags ansvar for å sørge for at de tar det neste steget, eller er det 100% opp til de selv? Ja, det er jo 100% opp til de selv, og så prøver man jo å bidra litt, uten å bli for irriterende, tenker jeg. Det kan det bli mye med, for eksempel, i et bordint, og mye er som sier ting og påpeker ting, og synlig i media generelt, så jeg prøver jo å ikke være for mye meg selv heller, hvis det går an å si, for jeg vet jo at jeg kan bli veldig intens og irriterende, men jeg prøver nå å gjøre det jeg føler mest nødvendig. Du nøyer deg ikke med halvveis, det har du aldri gjort. Nei. Og det er ikke fordi at du er kaptein, men det er noe som alltid bor i deg, tror jeg. Ja da, det har irritert mange da. Jeg kjenner for en som irriterer seg over det. Ok, vi skal snakke mer om det. Nei, det går bra. Ok. En ting vi kan snakke om da, før vi forlater 2020, helt det San Siro, Ulrik. Ja. 3-2 til AC Milan, og så får du en gedigen sjanse helt på tampen. Jeg husker ikke hvor nært slutten det er, men det er i hvert fall Overtid, tror jeg. Overtid. Ja. Ok. Og så bommet du på åpent mål, nærmest. Nei, det er det ikke. Men det er en stor sjanse. Keeperen står noe sås i planta, tror jeg. Og så er det noe vel, kanskje straffefeltet, noe sånt, upresset, noenlunde rett. Det er som et straffespark nesten da. Ja. Et flying straffespark, en banerørelse. Ja, sånn hockeystraffe. Ja, litt, litt samme konsept. Ja. Og bommen i seg selv er en ting, men du går ut på Twitter og skriver en tweet som får opp stor oppmerksomhet blant folk, og som var litt sånn bilde på det Bodø Glimt har blitt da. Hvordan opplevde du den der situasjonen der? Nei, vil du snakke om situasjonen der skjøt, eller i etterkant? Nei, men altså, ja, hva du følte på der og da og etterpå? Nei, når jeg skjøt, så tenker jeg, faen, helvende gikk over. Ja, ny valg.
Så, og så blåser dommerne av kampen da. Så da vi var litt sånn, nei, så alt, det ble ikke noen ny ball. Nei. Så da gikk det jo litt tungt inn da, når man innser litt sånn at, at man er ganske personlig ansvarlig for at det ikke blir ekstra ganger. Så synes man jo det veldig tungt, og så synes man jo synd i seg selv, naturligvis. Og så var noe Bjørn der, så snakket jeg litt med Bjørn, og så påpekte noe han da, at liksom, det her som er å fokusere på prestasjonen, og en del av det er at du aksepterer at feil skjer, og feil er feil, men konsekvensene er forskjellige. Og det er liksom, det er et premiss du bare må akseptere hver gang du går på en fotballbane, at, at feil kommer til å skje, men du er ikke klar over konsekvensene i feilen din, og de kan bli totalt forskjellige. De kan gå fra å ødelegge alt til å jobbe i din favor. Og det er jo et premiss som på en måte gammel trøst der og da. Og så er man jo litt sånn nervøs for telefon, for folk er jo ikke fremmed for å kritisere på internett. eller hets. eller enda lenger. Så da er man litt sånn, ah, man er vondt i magen, ikke så lyst til å gå på telefon. Men så gjør man jo det da, og så ser man jo at det var jo... Foruten om noen karer har tatt litt penger ned i Angolia eller Kenya, eller hva det var på betting, tror jeg, så var det egentlig bare fine ord å få, da. Og da, jeg gjorde en intervju etter den kampen der, så tenkte jeg at da var det jo kanskje på plass å si noe ord om at jeg synes man var veldig ok, da. Og at konsekvensen var stor, og jeg føler meg lei med, og sånn er det, jeg får ikke gjort noe med det, og det må jeg akseptere, men det var veldig ok å være sammen om det. Mm. Men når du snakker om det å gjøre feil og konsekvensene av det og sånn, så ville det kanskje både føltes og vært annerledes om dette skjedde etter 70 minutter, siden ja. 93 liksom. Ja, eller en annen motstander, eller en annen stilling, eller, ja, ja. Ikke sant? Poenget var jo at den ble jo veldig skjebnesvanger da. Mm. Ja, for hadde det skjedd mot Hødd i cupfinalen, bare for å ta et helt sykt eksempel, så hadde kanskje, tror du støtten hadde vært mindre da? For det at man da var favoritt? Mens... Ja, ja det tror jeg nok. Det tror jeg nok. Så, sånn sett var jeg kanskje heldig, det har jeg ikke tenkt på, men sånn sett var jeg kanskje heldig over at det skjedde mot, da vi var så til de grader underdog. For det tror jeg jo, hvis vi hadde møtt Hødd i cupen nå for eksempel, og vært solklart favoritt, så tror jeg kanskje ikke det ville vært like udelt positivt. Men det vet man jo ikke da, men si. Ja, det er faktisk et godt poeng. Kanskje det var ok at det skjedde mot AC Milan. Vi har fått et lytterspørsmål om akkurat den scoringen der, hvis jeg finner den igjen her. Det som ikke ble scoring. Ja, det som ikke ble scoring, jeg klager skuddet. Vegard Nilsen som lurer på om du ville ha byttet ut 3-2-scoringen på Alfheim fra 2021 med 3-3-scoring på San Siro i 2020. Ja, når skårer jeg den mot Tromsø, var det på overtid det også, eller? Ja, det var i hvert fall etter at vi hadde låget under 2-1 og ja, du kan jo si liksom at ja, du har vært der, så, jeg vet ikke, hadde vi vunnet serien da? Ja, da hadde vi vunnet med 1 poeng. Ok, ja, men da hadde vi jo bare byttet den ut. da skulle vi jo lett bytte den ut hvis vi hadde vunnet serien allikevel. Ja, med det med fasit i handen da. Ja, det med fasit i handen. Da kunne jo tingene blitt annerledes. Ja, jeg tror vi hadde slått da, Similan, den kvelden der. For jeg følte dem var litt på knæren, og dem var sliten og lei, og nei, jævla nordmenn, hvorfor er vi ikke mye bedre enn dem? Mm. Så jeg tror vi hadde slått dem inn i ekstra gang da. Men det er jo det som er deiligst med sport og fotball, ikke sant? Nå får vi lov til å snakke om det, og tenke, og se for oss. Den lever jeg ved, sant? Hadde vi gått inn i ekstra gang og tapt, så hadde vi vært ferdig. Da hadde jeg lagt den død. Men nå, ja. Nå lever den jeg ved. Det er et godt poeng. Da hadde du bare vært han som redde ekstra omganger, på en måte. Ja, det er ingen som bryr seg. Nei, det er jo et godt poeng oppi det hele. Men når vi er inne på Tromsø, det har jo blitt noen oppgjør mot Tromsø opp igjennom, og du stekte jo ofte litt fram i de der kampene der. Eller er det bare en følelse jeg har sett med? Opplevde du det på samme måten selv? Nei, jeg tror jeg skåret 3 mål mot dem i fjor. Men vi så det på klipp her om dagen, og nå sa du den kampen her, så det virker som om jeg skårer litt mål mot Tromsø i hvert fall. Ja. Det er jo bra. Ja, 3 i fjor, 2 borte og 1 hjemme vel? Ja. Nei. Jo. Jo. Ja, stemmer jo. Det. Så det er jo alt hyggelig det, og det er jo litt sånn, det er jo ekstra mye oppmerksomhet og litt sånn rivalisering med Tromsø, så det setter jo folk litt mer pris på det også, så det er jo ekstra gøy. Men det er veldig mange fotballspillere som på en måte legger den der rivaliseringen av det over på supporterne og sier at det er liksom en sånn media- og supporter-greie. Vi føler ikke så mye på det, men
Du är nu I aller högsta grad en glimtgutt. Ja. Känner du kanske mer på den andra då? Tror du? Ja, kanske lite. Inte att jag alltså det är inte att jag inte likar Tromsø eller syns det så förfärlig med Tromsø folk eller byn eller något sånt, men jag syns det blir sänga gøy. Och syns det gøy och på något sätt leva den ut lite, själv om det på något inte något jag speciellt upptatt av, så jag syns det gøy att vara en del av den. För det är ju gøy med lite rivalisering, det ger lite engagemang, ikke sant? Så så kanske lite mer på den måten. Ja, det har varit kedligare att spela I en klubb som på något sätt inte har någon naturliga rivaler I området. Ja, och det är ju liksom rival, det betyder ju bara att man är en väldigt stark konkurrent. Det betyder ju att man hatar någon eller att man önskar dem allt ont. Det är ju liksom bara det är ju lite som en bror, ikke sant? Man tärgar lite varandra och sånt, men sen man lite glad I varandra egentligen. En lillebror. Ja, det var dina ord. Ja, där står för de orden. Ja, nog det sista orden som måste väl lov att säga. Ja, är det någon klubb I Norge som på något sätt inte har en naturlig rival? Odd, hur ska det? Fettiel, ja. Ja, det är ju Lillestrøm då. Ja, jo. Ja, den andra. Det är kanske inte det. Odd är ju dritkjedelig. Ja, det var Odd Sandefjord då. Den är Det är inte det. Det är inte det. Ja, det är inte Det är ju inte så droppa gå på kino för lokaloppgör det gitt. Nej. Det kanske man media har en jobb att göra där och hype det lite mer upp då. Ja. Slag om Nord-Norge är ju också en sån medie det så det startade ju med en cupfinal som ja, I cupfinalen 96 där där den rivaliseringen startade så har man på något sätt tagit det vidare och ja, det verkar som du säger liksom att det är kampen där du om du inte jag ska inte säga att du presterar bättre men att du I alla fall allt det på tå hev då I de kampen. Ja, och så sitter man mer uppe på Bergen borde I norr och krangla om smulan efter nationalbudget vart ens år så det är grett att klara sticka lite upp och fram vi och Gynion. Du ska vi köra lite lös på lyttersfrågor. Det har kommit in en del. En fin måte att runda av en lång och god podcast. Det är ju en del ting vi har varit inom, men Øystein Parelius, han har ett spørsmål som jag tänker intressant för han lurer på om du ser för den framtid I fotbollen efter att spelarkarriären är över. Ja. Det är I alla fall väldigt många som har sett för sig den framtida för mig. Ja. Och som har gett uttryck för det. Blant annet innad I Glimt, så har det vært veldig mange som har gjort det. Og så har du jo hjemme som har uttrykt mindre begeistring for de planene der, som ser litt mer frem til helg og litt forutsigbare dager, 8-4 og sånne ting. Da. Så jeg liksom litt sånn midt imellom. Da. Så jeg liksom, ja, trener, og så ja, Håvard synes det stas, og alle synes det stas, og så skal man bli trener for Glimt, og hei, hvor gøy det men så får man jo sparken da. Det jo det alle gjør til slutt. Og så, hvor jævla gøy det da. Og så pakker man tekken, og nå skal vi til Sandefjord, for nå det liksom, nå jeg assistent I Sandefjord, og nei, så jeg vet ikke, altså, jeg tror jeg kunne gjort en ok jobb som trener, men jeg vet ikke om jeg har den gnisten. Altså, Kjetil har jo den gnisten, han jo liksom, han jo litt gal, ikke sant, han lite samma snillsa nej det kostar han ingenting att vara gal. Jag tror att du ska vara skicklig god fotbollsspelare så måste du vara lite gärn. Du måste liksom du måste ha så fett det tror jag på det du håller på med och du måste bara ignorera allt annat och inte ha förståelse för nockarna det liksom det här som gäller. Och för att liksom slå fast det budskapet där så måste du mena det tror jag. Jag tror jag kunde slå det fast men jag tror inte jag ville mena det så mye som Nils Arneggen och Kjetil Knudsen för exempel men att jag tror på sikt så ville det kosta mig väldigt mycket att ha varit I en sån rolle. Altså, begge dem to det liksom, det Glimt og det Rosenborg og det liksom, det det shit og det beste I verden, og alt vi gjør nå fette bra, nå kjører vi på, og alle andre sviker skjønner jeg helt idiot, ikke sant så det, jeg vet ikke om, helt om jeg har den at jeg så gæren ja, og Kjetil jo utrolig god på å holde fokus og, ja. Og utrolig god på å bare lukke unna alt som ikke interessant og som på en måte forstyrre han. Ville du altså nu säger du att du inte tror det men ville du ha klart och drete lite I hva hun heime syns da ja, eller vänner eller bla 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 ikke sant. Nej han är extremt fokuserad och extremt dedikerad. Han är egentligen bara extrem på de flesta måten och akkurat där så tror jag inte jag ville varit lika duktig. Sjøl om jeg kanskje ville fått andre ting, men jeg ville slitt mer der, tror jeg.
Men det tror jeg har hørt helt siden, nærmest siden første kampen din mot Fortland, altså at, at folk alltid snakker om at han Ulrik utrolig fotballsmart, og det har jo vært et eksempel du har hatt lenge, som du ser det mange som har tatt det valget for deg på mange måter. Ja, ja. Men så er det bare en gave du har, eller er det noe du har trenet deg opp til, skulle du si? For det første er vi jo flokkdyr deluxe, ikke sant? Når noen begynner å si noe, så er det sannheten. Mm. Og i hvert fall i media, det sånn her, ja, sånn er han sa det, ja, ok, sånn er det. Når, når media har blitt enige om noe, om en spiller er god, eller om han har den egenskapen, eller om hun har den egenskapen, så er det sånn det er. Så jeg føler jo, jeg har fått litt gratis da, med at jeg fikk det stempelet en eller annen gang. Men jeg føler jo jeg en sånn, jeg føler jo jeg en klassisk fotballnerd da, og har jo liksom aldri hatt et favorittlag, jeg har alltid likt bare så fotball, nytt fotball egentlig, og se hva de gjør, og hvordan triks de gjør, ikke sant, hvis jeg skal se kamp i Europa, så vil jeg være tidlig, for jeg vil se hvordan de varmer opp, for det synes jeg er stas, ikke sant, så jeg har alltid hatt en veldig genuin og ektefølt interesse for liksom detaljene i fotballen da, og det kanskje det da folk har oppfattet som hva du kalte det, fotballsmart. Ja, det var det uttrykket jeg mener at ble brukt om det. Jeg har alltid satt som pris på detaljene i spillet da. Og det kjenner jeg liksom nå også fremdeles når jeg er liksom 29 år, men jeg synes fort at det er sinnssykt artig å fære på trening eller fære på kamp, og så prøve å jobbe med små tingene, det er detaljene, ikke sant? Både som lag og som enkeltspiller. Og det er liksom tilbake til den der Lego-sammenligningen med den der bare å bygge på og utvikle seg. Den er bare, synes jeg, sinnssykt gøy da. Men det høres jo ut som at du kunne trivdes i en sånn type rolle da, og du ikke trenger å være hovedtrener, så at det å jobbe med fotball og utvikle et lag og andre spillere er noe som kunne passe deg fint. Nå skal ikke jeg ta valget før. Nei, men jeg tror jeg hadde hatt noe å bidra med, det tror jeg. Og så er spørsmålet om man hadde den gristen som trengs da. Spørsmålet fra Glimt av verden, jeg lurer på hvordan det går i hårbandbransjen. Ja, det vet du alt om, du er jo med der i det selskapet vårt. Fint å bare få det og sagt sånn at disclaimer. Ja, sånn at det ikke blir noen sånn der en PFU-sak der. Nei, det er sant. Ja, det de har øra overalt, lange øra folkene har. Pass på. Men nei, det går bra. Det vi, jeg kan bare si det nå, herregud, han har gitt meg gratis reklame her. Vi har solgt ut alle på 0,9x. Det startet som en idé der jeg trengt hårbånd, og ingen i verden var villig til å produsere hårbånd jeg trengt. Så da tenkte vi, da fikser vi det selv. Og så produserte vi noen ekstra for å se om det var noen andre som hadde lyst til å være med. Det var det. Så nå har vi en stor pakke på vei, og innkort i så er det mulig å kjøpe nye. Så jeg vet ikke helt hvordan det går med salget, men jeg håper det går bra. Da legger vi bort reklamen. Ja, vi skamløs da. Ja, det blir det. Det blir for dumt. Vi går heller over til et spørsmål fra Erik Haugvik, som lurer på hvem ser du opp til av andre fotballspillere eller andre idrettsutøvere? Ja, det må jeg tenke. Altså, Ingebrigtsen-gjengen er jo nærliggende å ta. Jeg er jo verdens største fan av Team Ingebrigtsen, og felt jo mine tappere tårer på siste episoden, og jeg innså at det ikke ble noe mer episoder. For det der, det er helt rått. Så de guttene der, de ser jo veldig opp til. Og så, ja, det er vanskelig å komme noen sånn klare eksempler, men jeg ser i hvert fall alltid opp til dem som på en måte klarer å virkelig digge det jeg målte meg. Og det er liksom, det er det her som er gøy, og jeg gjør det fordi at jeg synes det er gøy å utvikle meg, jeg synes det er gøy å lære nye ting, jeg synes det er gøy å være i det. Og det er liksom sånn som noen er Messi ferdig til Paris, og bare er drit. Så liksom dør alle min fascinasjon for han, for da virker det som at han er ikke så jækla nøye på det da. Mens den der gamle spilleren som typ, for eksempel Modric, som bare blir bedre og bedre og bedre, nesten til tross for alderen, Daniel Alves, som bare er så leken og så nysgjerrig og bare genuint glad i fotball, de så fascinerer meg mest. Har du sett det her i hodet, med hodet i klemme på NRK, de som bryter hans? To episoder, tror jeg. Ja, de verker jo, som du er inne på, altså, apropos folk som digger det de driver på, bare er clean gæren. Ja da, og så har vel de jeg tror metodikken der borte er vel sånn som så vil jeg påstå både pedagogikken og metodikken og filosofien og det meste der gir meg vel litt sånn vonde assosiasjoner, men lidenskapen deres er ganske enorm.
fascinerende. Erik lurer også på hva din største opplevelse I Glimt-drakta for noe. Vet ikke. Det har jeg aldri tenkt på. Så nå tenker jeg på det. Så gir jeg deg litt lyd mens jeg tenker på det. Men... noe sånn her konkret konkret som større enn andre altså det litt sånn tilbake til det liksom veien som målet da når det over så det litt over og det gjelder selv etter kampen avblåst da det rart med det men det liksom ikke det jeg for ja, det litt sånn the best is yet to come det du tenker liksom nei, ikke egentlig jeg tenker bare at liksom jeg glemmer det neste gang ja Det var alltid sånn det. Da sparer vi spørsmålet til du sånn ja. 75. Gjør det. Og så tar vi det da. Det sikkert tenkt på det veldig mye, og kommer frem til gode svar. Det høres bra ut på radio og alt mulig. Ja, det fint. Da har vi en avtale om det igjen. Jakob, han lurer på om du har noen råd til fotballspillere som føler at det har stoppet opp og stagnert litt, som du kan dele videre. Ja. Ja, jeg har vel kanskje blitt en guru for dem også gjennom tida. Råd, altså for det første må du nå være du må finne ut om du faktisk glad I det du driver med da, eller om det du driver med på grunn av noen andre, eller nok annet, eller en eller annen ekstern faktor enn det selv det tenker jeg det viktigste, det vil alltid være det den indre drivkraften din, den må du virkelig finne ut om liksom det derfor jeg holdt på med det jeg holdt på med for det var jo litt sånn for min del også. Noen runder jeg måtte ta liksom, spiller jeg fotball for at jeg så jækla fornøyd med det eller spiller jeg fotball på grunn av andre ting på grunn av frykt for endring eller andre mennesker eller fordi man alltid har gjort det ikke sant? Forventninger utenifra så jeg tror det viktigste jo virkelig liksom sette seg ned med seg selv og være ærlig med meg selv for hvorfor man gjør det her og så gjør noe med det man kommer frem til Om man frem til at man gjør det bare for at det litt sånn status eller whatever, så ta noe skjort da. Utgi deg på noe annet I livet. Men hvis du kommer frem til at det her virkelig det artigste du vet, så det sånn, ja, da har du så mange år igjen da. Kan ikke du bare gjøre det ordentlig når du først gjør det? Mm. Derfor irriterer det meg grønn hver gang vi har spillere her som enten trener dårlig eller spiser dårlig eller et eller annet. Det sånn her, det bare noe du spiller. Kan du ikke bare gjøre det ordentlig? Kan du ikke bare gjøre det på ekte? Eller skal det være slutt? Det ingenting som kult med å gjøre ting halvveis. Det ingenting som kult med å være kul. Det jo bare teit.